I luke 6 så finner du en nøkkel. Se nå. Dette ser ut som en helt vanlig nøkkel. Det er det egentlig også. Hvem som helst kan undersøke nøkkelen og sjekke at den er helt ekte. Men denne nøkkelen har faktisk en helt perfekt balanse. Så se nå når jeg legger den i hånda. Det er så vidt. Jeg trenger nesten ikke røre på hånda engang. Så snur nøkkelen seg helt av seg selv. Bare med en liten bevegelse i hånda. Så snur den seg. Men her er det veldig viktig at du viser at det er du som er magisk. Du gjør de magiske bevegelsene med den andre hånden for å få nøkkelen til å bevege seg. Og så ser det ut som at den beveger seg helt uten at du gjør noe. Men her er det viktig å øve, og du må aldri røpe hemmeligheten.